I 2 måneder nå så har jeg vært i Nepal og gjort en filmproduksjon der. Og da var det ikke mulig for meg å ha med eller få tak i strøm underveis, så jeg måtte få lada opp alle batterier for å drive et fullt redigeringsstudio. Så da fikk jeg tak i en solcelle, eller et solcellepanel, som jeg la ut hver dag. For å få lada opp det jeg hadde med batteri. Det kunne være batteriet til kamera, eller til et lite GoPro, eller til Mac-en min. På forhånd så var det en del utfordringer, fordi jeg ville kjøre et fullt redigeringssystem hvor jeg har backup av backupen på et RAID-system. Det krever en god del strøm. Og vanligvis kan du lade opp et sånt her batteri, men Mac-en krever mer strøm enn det batteriet her klarer å levere. Så derfor så måtte jeg gå på nettet og finne ut en smart patent som det her. Den kan jeg bare plugge rett inn i enten billaderen min, hvis jeg har den, men nå var det da en plugget den inn her, sånn her. Da kjører jeg hele systemet med den sola som er nå. Uten problem. Det jeg fant ut som var lurt å gjøre, at jeg ventet litt tid, så at jeg har litt batteri på maskinen min, minimum 30%, før jeg startet å røre maskinen. Fordi en har alltid et lite misforhold, om det kommer inn en sky, eller blir skya, og sola er ikke så sterk, så kan du ikke kjøre hele enheten på fullt. Men er det sterk strøm, så kan du kjøre 2 eksterne harddisker, bruke maskiner, og til og med få ladet batteriet ditt mens du sitter og jobber. Eller ladet det batteriet her. For du har 2 enheter du plugger inn her. Så der kan jeg også plugge inn denne herren her. Og få ladet den samtidig. I Nepal så kom jeg over en veldig, veldig smart ting også for å lade ut fra batteriet her. Vi i Norge, vi er vant til å få tak i sånn her på bensinstasjon. Og jeg mister stadig vekk sånne enheter her, og vet ikke hvor vi har den andre enheten. Så jeg var veldig, veldig glad når jeg fant den enheten her i Nepal på, til 50-60 kroner. Der har du alt, og det er bare enten å plugge den inn i datamaskinen eller batteriet, og få lada det du trenger. Da visste jeg at jeg hele tiden kunne ha få lada GoPro-en min, som jeg uansett kunne ha med. For da hadde jeg nok strøm der. Der var jeg kjempelykkelig. For det her var det veldig avhengig av solmengden, og hvor mye jeg egentlig var i ro. Men som ofte så gikk det greit å få lade den her i løpet av 4-5 timer. Hele enheten. Nei, en sånn fin blå dag som nå, så er det ikke noe problem i hele tatt. Men er det overskyet, så går det greit. Det snødd enkelte dager, og jeg ladet greit. Da bare latt maskinen stå ned sånn her, og skrudd den av. Og ladet opp noen timer. Da kanskje jeg satt den hele dagen. Hvis det var snøvær, så fikk jeg ristet av snøen underveis. Så fikk jeg ladet. Det jeg fant ut etter hvert, da, det var at det her krevde en god del strøm av meg. Så jeg har hele prosjektet mitt, hele redigeringsprosjektet mitt, på det RAID-systemet her. Så det jeg gjorde, jeg tok og delte opp så at jeg bare kjørte systemet innpå her. Og så kopierte jeg det og jobbet det ut på en sånn her ekstern harddisk, i stedet for at det går på USB eller USB 3. Da var det raskere å jobbe enn å bruke en såpass strømkrevende enhet som det her. Så når jeg hadde solrike dager, så tok jeg backupen opp til dit i stedet for, og tok mer vare på minnekortene. Hvor lenge har du kunnet holde på å jobbe sånn? Nei, jeg satt nå ofte 2 timer hver dag, da, eller 1,5 til 2 timer, og redigert. Så det var jo egentlig mer enn nok. Da fikk jeg sett gjennom alt av materialet, fikk lade opp nye batterier, gjerne 4-5 batterier. Det, ja. Hvilket råd vil du gi til folk som skal på tur og kopiere løsningen din her? Det er å bruke litt tid på forhånd, fordi det finnes veldig mye billige enheter, sånn som denne har jeg fått tak i for 150 kroner. Original for
Canon her, eller for Nikon den saks skyld, koster jo nesten 2000 kroner for en sånn laderenhet. Veldig greit å få med seg masse små ekstra batteri som du kan lade opp, så du i tilfelle går, ikke får masse sol. Men du blir veldig mye mer effektiv på maskinen.